Ja. Hei, er det Leif? Ja. Hei. Hei. Husker du meg, ja? Ja. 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 Ja, jeg stod siden. Hvordan går det? Ja, det går fint. Gjør det? Ja, det går fint. Har du fått å vite? Ja, det er... Hæ? Sist mandag. Bra, det er snart en uke siden det. Ja, det er det. Kan du gå så lenge uten å vite? Nei. Det er ikke noe greit. Hæ? Det er ikke noe greit uten å vite. Har du ikke en kamerat som runker her? Jo, er du sur, det? Ja, han sur meg noen ganger. Det er godt, så det. Ja, men jeg liker best kvinnfolk, ja. Gjør du det? Ja. Gjør ikke du det? Nei. Nei. Jeg liker best kvinnfolk, ja. Ja, jeg kunne godt tenkt meg en kuk. Du kunne det, ja? Ja. Ja, men du har jo en. Ja, men jeg kan ikke få sur den, vet du. Nei, det er veldig sant. Hæ? Den er ikke god å få sur, du. Nei, det. Nei. Det er lenge siden du fikk noe, da. Ja, da. Det er det. Jeg kunne ha fått, men... gammel kjæring. Gammel kjæring? Ja, 78 år. Å, herregud. Er det noe godt, da? Ja, det var fin fitte, men det... Nei, da. Jeg var ikke interessert på. Nei. Du må være litt interessert, vet du. Ja, det er klart. Skal du få kuken til å stå. Er du hjemme alene? Nei, jeg har en kompis sammen her, ja. Å, ja. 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 Hva skal dere nå fra? Nei, jeg har ikke noen planer. Nei. Nei, da. Ja. Er det dere som har sunnet hverandre? Ja, litt sånn. Ja, for det er en annen nød som pleier å ringe, skjønner du. Er det det, ja? Ja. Han er jo en kamerat som ligger og sur på hverandre, sier han. Nei, herregud. Hæ? Er det det, ja? Ja. Ja. Det er lenge siden han ringte nå. Det er lenge siden, ja. Ja. Jo. Ja. Yes. Sånn er det. Ja, du skal ikke ta og dra den litt, da. Hæ? Du skal ikke dra den litt, da. Nei, du, jeg sitter og lurer på om jeg skal ta meg en tur til byen. Ja, ja. Mm. Ja. Er det noe fint å få der, da? Ja. Det er nok. Kom på rette plassen, så. Ja. Men nok av kvinnfolk i byen. Ja. Kvinnfolk og mannfolk, og... Jeg har nå vært ute for mannfolk i byen, jeg. Ja, de har vel ikke vært direkte homse, men de har vært sånn bifile. Ja. Ja. De bruker begge deler. De bruker begge deler. Ja. Har du ikke prøvd kuk, da? Om jeg? Ja. Jo. Men det er ikke så ofte jeg prøvd det. Nei. Nei, det er ikke her heller. Det er ikke så ofte jeg er i byen. Nei. Men det hender, tar en liten tur. Ja. Men det er ikke alltid jeg treffer noen, da. Nei. Nei. Det er ikke det. Der er jo nede på den der Munch-barn der nede, der går det noen. Det gjør det. Homser. Ja. Men de kommer vist sent på kvelden. Det gjør det. Ja. Nei, vi får se. Jo. Får noe ut og barbere seg og vaske seg litt, og vaske pikken, og gjøre han klar. Ja. I tilfelle. Ja, han vet jo aldri. Vet jo aldri, vet du. Jo da, hadde du vært her nå, så skulle jeg tatt oss ut, jeg. Ja. Ja. Han stod i kveld. Han er stor? Ja, eller han henger vel nå. Ja. Han henger. Henger han? Ja. Han tror ikke det at du hadde fått han til å stå hvis jeg hadde tatt deg i munnen. Jo, det tror jeg. Hæ? Jo. Så det er lenge siden det gikk for deg? Ja, det er en stund siden nå. Hm? Ja, det er en stund siden nå. Du hadde hatt mye CD-er da? Ja. Ja. Det er stund siden, ja. Den hadde jeg drukket opp. Du hadde det, ja? Ja. Ja. Hva synes du om det, da? Jo, det er ikke så verst det. Nei. Det er jo ikke noe man gjør hver dag. Nei. Ikke hver uke heller, kanskje? Nei, nei. Nei. Nei, det er jo litt bittert med det samme, men det går fort over. Nei, jeg mener så svart. Hvis du først skal su en kuk, så kan du su han ut. Ja. I stedet for å stoppe, så skal du runke han ut resten. Det er ikke noe vits i. Nei. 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 Da er det bare å få slapp seg i seg. Ja. Ja, det er helt enig. Hvor bor du igjen da? Nei, jeg bor oppe i Vågsbygd da. Hva gjør du det? Ja. I Vågsbygd da? Ja. Ja. Hva er det da? Nei, det... Tør du ikke si det? Jeg tør ikke si det. Ja, hvorfor det? Nei, det er bare tullig. Nei, det er jo oppe i Vågsbygd da. Ja? Ganske nærme senter da. Åh, oh. Ja. Det er ikke så langt unna meg da. Er det ikke det, nei? Nei. Du bor oppe i Åsane. Ja, det er det.
Det er bare oppbakken, omtrent. Så det... Og så skal du ut i kveld? Nei, jeg tror ikke jeg skal ut. Nå kommer opp da, skal jeg se deg. Nei, jeg tror det, ja. Hæ? Hvor bor du hen da? Hæ? Hvor bor du hen? Åsane. Åsane? Hus nummer 10 eller 11. Ja. Nei, jeg kan ikke det, ser du. Nei. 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 Det er greit. Det var bare et spørsmål. Ja. Det er bare et spørsmål. Nei, jeg har ikke tid i kveld, ser du. Nei. Nei, jeg kan ikke ut. Nei. Mm, passer huset, sånn. Hm? Må passe huset. Åh. Oh. Ja. Ja vel. Så. Ja, bor du på huv, eller? Nei, jeg gjør ikke det. Ja, går du på skolen her nede? Mm, ja. Åh, oh, ja. På videregående? Ja. Du er ikke mer enn 20 år, du da? Nei, ung sånn. Ja. Ja. Det er du. Ja vel. Yes. Vi får snakkes. Ja, jeg ringer deg igjen, jeg. Ja. Ja. Får du ha det? Ja. Ja. Ha det. Ha det. Ha det.